Velkommen til episode 30 i 2020 her på Britt Arnhilds verden på YouTube. Det nok den siste ordinære episoden i år det her, tror jeg. Jeg startet jo adventsvlogging i går. La ut en episode fra første søndag i advent, og i morgen, 1. desember, så har jeg planer om å starte med en episode hver dag frem til julaften. Vi får se om det heller, skal ikke garantere det, men det i hvert fall målet mitt. Og ikke bare på norsk, en episode på engelsk også, tenker jeg. Det gikk jo bra i går med to episoder, og så får vi se. Fordelen jo for det første at jeg pensjonist, så jeg har jo forholdsvis god tid. Og dessuten så jo livet veldig rolig akkurat nå på grunn av koronaen. Vi kan jo ikke dra noe sted, og det lite som skjer, og de få aktivitetene som skjer, kjenner jeg at jeg har ikke så veldig lyst til å være med på. Det godt å kunne være hjem, bare være sammen med nærmeste familie, foreldrene mine, ungene, barnebarnene. Og da det koselig å ha den her YouTube-kanalen, og ha kontakt med alle dere, både gjennom det jeg legger ut og kommentarer jeg får, men også gjennom alle de personene som jeg følger da. Jeg har suttet nå på morgenen og sett på koselig strikk, koselig advent, det husker ikke jeg. Det er i hvert fall koselig strikk-podcasten som har noen adventsepisoder. Jeg husker ikke akkurat hva gårsdagens episode het. Veldig koselig. Og så har jeg startet på Brit Strikkenerd sin episode som hun la ut i går. Ikke helt ferdig enda. Og så har jeg Kia på vent, og så har jeg i en by på landet på vent, og så har jeg en sånn bonusepisode på strikk på landet, og så det flere episoder som ligger og venter på meg, som jeg gleder meg til å se på. Men altså, en vanlig episode i dag. Dere har jo allerede fått høre litt pianospill. Det var Beethoven igjen, som dere har hørt før, en andante fra Beethoven, spilt av mor på snart 91 år. Jeg synes det så fantastisk. Og hun vil jo være med oss i hele adventstida også. I går så spilte hun en adventssang, og den sangen kommer til å følge oss gjennom hele adventstida. Jeg fortalte jo en spesiell historie knyttet til den i går. Og jeg skal snakke litt mer om mor og pianospilling på slutten av denne episoden. Men roser er røde, har jeg kalt episoden. Jeg sitter her med et par votter som heter Roser er røde. Det jo Sofia Kammerborn, som har designet dem. Mønstret ligger på Ravelry. Og det er mine votter, men det Sofia som har strikket dem. Så de her jeg veldig glad i. De passer hendene mine helt perfekt. Nå ser jeg de to oransjefargene står ikke så veldig godt sammen, men det får de bare være. Nydelige votter. Roser er røde. Og det en spesiell grunn til at jeg har tatt frem de vottene i dag. Pensjonist driver å rydde. Og blant annet så rydder jeg bokhyllene mine. Og da kom jeg over en gruppe bøker. Først og fremst den her, nei ikke først og fremst, men det jeg viser dere først, det den her, Roser er røde. Det en bok skrevet av Åse Enerstvedt om minnebøker og poesibøker fra 1790 og fram til i dag, står det. Nå det en del år siden denne boka ble skrevet da. Det har jeg ikke sjekket akkurat nå, skal vi se. 1987 kom den med første opplag. Og den forteller jo historien om de her minnebøkene. Og i boka mi, sammen med denne boka, så hadde jeg en liten stabel med bøker. Du ser at dette ikke de aller nyeste. Og før jeg går på minnebøkene, så har jeg lyst til å vise dere denne. Det dagboka mi som jeg fikk i jula da jeg var 6 år. Ja, jeg var 6 år. Det var året før jeg begynte på skolen. Jeg hadde lært å lese og skrive allerede. Og fikk dagbok og har altså skrevet i den. Her det aller første innlegget. Jeg må nesten lese akkurat det aller første innlegget. Jeg har suttet nå før jeg startet filmingen og lest gjennom hele den dagboka. Og det så herlig, og blant annet så dukker det jo opp minner som jeg
ikke var klar over at jeg hadde, men så leste jeg det og sa, ja, sånn var det. Men altså, den aller første, det jo tydeligvis at det her på julaften da. Julen på torsdag, gjen vender feil vei, så skjer det som en L. Vi så på fjernsyn. Vi var på Nidarvoll. Nidarvoll, det Nidarvoll skole I Trondheim, hvor bestemor og bestefar bodde. Bestefar var overlærer, bestemor var lærer der. Og de bodde I en leilighet på selve skolen. Det var det helt topp å være. Vi var til mormor, bestemor og bestefar, det var farmor og farfar, altså mormor. Vi var på grava til morfar. Morfar Benjamin, han døde da jeg var 3 måneder gammel. Vi for hjem og spiste, så pakket opp pakene. Det var det aller første innlegget. Og så fortsatte det fremover, så har jeg tydeligvis fått noen farger også. Og har skrevet bokstavene I forskjellige farger. Og det bare helt fantastisk å lese. Det ble jo, det ble jo litt finere skrift utover. Ikke bare, her har jeg begynt på skolen. Og skrive ikke bare store bokstaver lenger, men har begynt med små bokstaver også. Mulig, ja det her 68, så her går jeg I andre klassen. Nyttårsaften 1967-68. I dag har Vix og Arvid vært hos oss. Vix og Arvid bor I Seattle. Arvid norsk, Vix amerikansk, så den var tydeligvis på Norges besøk da. I dag har Vix og Arvid vært hos oss, og jeg holder på å dikte en ny bok. Det min første bok jeg dikter. Vi skal også sende 3 raketter I dag. De gul, blå, grønn. Så det var min nyttårsaften 1967-68. Jeg må innrømme at akkurat den boka husker jeg ikke. Jeg har ikke peiling på hva den handler om. Men det altså minnet I en minnebok. Eller en dagbok, rettere sagt. Og så den første minneboka mi. Det her var jo, det måtte ha vært rundt, ja, omtrent på samme tid av det også. Kanskje når jeg gikk I 2. eller 3. klassen. Da var det tydeligvis moderne med plast. Så det her et plasttrekk I rødt og blått. Kjære venner og veninder, hjelp meg her å samle minner. Så står det navn og adresse, telefon og når jeg ble født. Og det aller første minnet, det det far som har skrevet, og minne nummer 2 det mor som har skrevet. Og her også har jeg suttet og lest gjennom alle minnene I dag, og du verden altså, det fantastisk. En opp og to I mente, Britt Arnhild ei real jente. Gunnil, 8 år, det vet jeg ikke hvem jeg. De fleste navnene kjenner jeg jo igjen, det var jo først og fremst jenta, veninda. Fra 1. og 2. Klassen da, og nabojenta som kanskje var litt gamlere, eller litt yngre, som ikke var så veldig flink til å skrive. Veldig artig å ha. Og jeg har også minneboka til Terje, fra da han var en sånn cirka 8 år. Terje bodde på Moi I Rogaland, og det ingen tvil om at minnene I boka til Terje, de litt frommer enn minnene I min bok. Her går det en del på både bibelvers og altså sånn moralisme knyttet til kristendommen. Men veldig koselig da. Her det første minnet fra Terje sin pappa, svigefar. Kjære Terje, om du glemmer alt her nede, så husk at Jesus framfor deg vil trede. Nydelig, ikke sant? Fantastisk å ha sånne minner da. Og så har den det der litt sånn levvel, og den største glede en kan ha, det å gjøre andre glad. Hilsen Per Morten, 7 år. Ikke verst. Men jeg har mer. Jeg har mer skatter. Jeg har svigermor si minnebok fra da hun gikk på, jeg lurer på om det kunne være husmorskole. Ingrid Skjeie, Øst-Agder, fylkesskole I Øyestad. 1934-35 den her fra. Den her litt vanskelig å lese, fordi at den løkkeskriften kan av og til være litt innviklet. Men den jo så nydelig laget. Jeg tenkte jeg må vise dere noen sider. Ta her for eksempel.
Og det var flere. Her. Så står det jo navnene da, og så står det dato. Den her er fra 30.3.1935. Ragnhild Gjennestad, tror jeg det. Sånn, masse sånne fine sider. Og enda ei, og det er min mormor, mormor Olga, som gikk på Fredelig Folkehøyskole her i Trondheim. Den flytta jo ut av Trondheim etter hvert, men da mormor gikk her i 1919, det er jo over 100 år siden, så lå han nede på Sundland, tror jeg, i Trondheim. Og det, her er jo en minnebok som skolen har laget, det er jo til og med bilder av skolen foran her. Den her, det er litt morsomt, for at den her har nok, særlig tanta mi, tante Oddrun, har drevet å skreve litt i den innimellom. Det må jo ha vært sikkert på rundt 1940 eller noe sånt da. Oddrun og Martha, det var en dag to piker, og dem sa til meg at været, og så var ikke skrevet noe mer her, Oddrun, det var en dag to piker, og dem sa til meg at været var stygt. Så det er litt morsomt. Men det er i starten, altså lenger bak i boka, så er det rett og slett minner fra elever som har gått sammen med mormor. Da. Noen som er fritt skrevet, men veldig mange er sånne små vers det også. Så det er fra den minneboktida. Den aller siste, den har jeg fått tilsendt i posten for noen år siden. Den er fra Amerika, en som heter Avis, og det er min gode venninne borte i Seattle, som heter Adi, som har sendt den til meg. To keep my friends is my delight, so in this book I pray you'll write, står det på forsiden her. Skal vi se om vi finner noe dato fra når den her er skrevet da. Det er 1934, så det er jo samtidig som svigermors bok fra den folkeskolen i Aust-Agder. Og masse minner utover her også. Skal vi se, vanskelig med lyset. Ikke så mye tegninger her. Her er det rett og slett skrevet. Så det er en litt annen tradisjon da. Så det er for meg roser er røde. De her vottene som Sofia da, som sagt, har strikket. Jeg har mønstre selv. Jeg har kjøpt mønstre på Ravelry. Jeg tror jeg har fått i gave også. Og jeg har en gang startet på dem også, uten at jeg kom så veldig langt. Og så igjen, når jeg drev å rydde, så jeg har en pose opp med en del ting som er Sofia sitt, som hun har strikket. For Sofia var jo her i starten av mars. Rett før landet ble stengt ned for første gang, da hadde jo Sofia vært med på et sånt strikkeretreat som Patricia Knitography arrangert. Og i etterkant av det så bodde jo Sofia her noen dager, fordi vi drev og planla strikkeretreat i Italia. Som det foreløpig ikke har blitt noe av, naturlig nok. Og så la Sofia igjen en pose med ting som hun har strikket, fordi Patricia skulle ha det med til Stockholm strikkefestival. Og skulle bruke det på en stand hun skulle ha der, og så skulle Sofia få det etterpå da. Men den Stockholm strikkefestival ble jo selvfølgelig avlyst, så da har den posen blitt liggende her. Og når jeg drev og fant frem de her bøkene og satt kikket i dem, så husket jeg på at det lå de her vottene oppi. Så jeg skrev til Sofia og spurte, kan jeg få lov å kjøpe dem av deg? Og det fikk jeg. Så nå er de mine. Roser er røde. Det begynner å bli varmt, men kjenner jeg. Det er sjeldent at jeg sitter med ulleklær når jeg filmer. Men det er jo beverdamjakka. Den har nå fått knappa. Og det er ikke hvilken som helst knappa, altså. Det er noe hjerte. Er det litt vanskelig å se? De er laget av oliventre. De er håndlaget.
Jeg har kjøpt dem på et marked I Firenze. Jeg samler jo på knapper. Jeg samler jo på veldig mye. Og her en, jeg kjøpt to, skulle det bli feil vei? Ja, to brett. Et brett med to sommerfugler, som også håndlaget I oliventre. Og så var det et brett med sju hjerter. Og jeg tenkte ikke på dem når jeg strikket jakken her, og jeg tenkte ikke på dem når jeg laget knapphull. Men, altså den her stolpen, der hadde jeg laget sju knapphull. Så jeg hadde behov for sju knapper. Så når jeg da gikk I knappesamlingen min og letet, og fant det brettet med sju hjerter, så var det liksom ingen tvil. Jeg veldig glad I tallet sju og jeg da. Det jo et heldig tall, så det betyr litt. Altså jeg legger noen sånn betydning inn I det. Så den ferdig med knapper. Så jeg ferdig med en ting til. Nesten. Og det genseren som har hengt opp bak her. Det jo den teststrikken min. Så det der skogkantgenser av turglede på pinner. Jeg har vist den frem før når jeg drev å strikke på den. Og det jo en nydelig bord med trær ned her. Som jeg da valgte å ha I oransje, fordi at jeg drev å strikke den mens skogen var på det flotteste med høstfarger. Jeg ble ferdig med den på søndagen. Tanken var at jeg skulle ha den på meg I dag, men jeg ikke fornøyd med halsen. Jeg skal ikke gå nærmere inn på det her. Jeg kan vise dere det senere når genseren blir helt ferdig. Jeg kan vise dere det I januar. Men I det mønstret som turglede, hun Katrine heter jeg, nå ble jeg litt usikker, men hun som har turglede på pinner, så har jeg to forslag til halsavslutning. Så jeg tok det ene forslaget, fordi at jeg trodde at det ville bli finest, men det har litt med mye strikking å gjøre, og så har det også litt med at det var ikke akkurat den fasongen på hals som passet meg, sånn at jeg skal rekke opp selve halsen, og litt renne ned på raglene, og så skal jeg gjøre det litt annerledes. Skal bruke det andre forslaget. Og så har jeg jo vært veldig usikker, fordi at jeg strikker jo den største størrelsen, men jeg trekker veldig mye over bryst, over rygg, over armene og også over magen. Så jeg var veldig spent på om den kom til å passe. Og når jeg drev og nesten strikket den ferdig, så sa jeg til Terje at vet du, jeg tror ikke den her passer, men det jo ikke helt krise, for jeg kan gjøre noe til jakke. Men jeg har jo en del jakker nå etter hvert, og det genser jeg trenger, en litt tynnere genser. Jeg har jo to lopapeiser som jeg har strikket nylig, men det å ha en litt tynnere genser, slik at jeg kan ha jakke utenpå når jeg på tur, det jo det jeg trenger. Og så prøvde jeg den, og så var den passe. Gjett om jeg ble glad! Så nå skal jeg bare etter hvert få rekt opp da, litt ned, og så få strikket en annen hals. Jeg får se når jeg gjør det. Nå det jo veldig mye adventstrikk som jeg holder på med fremover. Det blir ikke så veldig lang episode det her. For det første så har jeg ikke, det den der skogkantgenseren som jeg har drevet å strikke og strikke og strikke på. Nå henger det jo noen genser også her. Det en genser som jeg tror det var til Øystein å strikke for en god del år siden. Øystein jo, han født I 84, så han blir jo 37 nå over jul. Så han var vel kanskje 10 år eller noe sånt da han fikk den der. Det jo fra et mønster. Nå husker ikke jeg hvilket mønster det men det var jo, det her var jo ja, litt etter den der Per Spook-perioden. På 80-tallet, ja, slutten av 80-tallet, så strikket jo alle vi som strikket, og hadde unger, vi strikket det der Per Spook-genserne. Det var kjempepopulær. Dem finner ikke jeg, dem som jeg strikket til Torger Øystein, så antagelig har jeg gitt dem bort. Men da har de sikkert kommet til glede et annet sted. Men den her da tydeligvis inspirert av de Per Spook-genserne. Hvis noen av dere husker hvilket mønster det så kan dere skrive det I en kommentar under her. For det hadde vært litt artig å vite. Akkurat nå den jo I en sånn mellomstørrelse I forhold til vår familie, men når Leander bare blir noen år til, så tenker jeg at denne genseren kan bli veldig fin til han. For det jo en fantastisk flott genser. Av ting som jeg holder på å strikke på og hekle på, så det jo veldig mye advent og jul akkurat nå. Og det skal jeg ikke vise dere her, for det skal jeg ta frem I adventsepisoden.
som altså starter for fullt nå i morgen da. Men det var allikevel et par ting som jeg tenkte jeg skulle fortelle om. For det første så vi har veldig koselige naboer. Blant annet en mor og datter som bor i det ene nabohuset. De strikker begge to, og de hagedamer begge to. Så vi har jo mye glede sammen. Og så var det en dag her, jeg tror det var i forrige uke, så ringte på døra en kveld, og nå i koronatida så ringer de jo aldri på døra. Så tenk, hva i alle dager er det her? Og da var det Hanne, nabo, som kom og fortalte at hun drev å rydde, og hun hadde funnet denne strikkeboka, som hun ikke hadde noe bruk for, så hun lurte på om jeg ville ha den. Jorids småstrikk av Jorid Lindvik. 45 unike strikkeoppskrifter for barn 0-8 år. Jeg vet at det mange av dere som kjenner til dem og som har strikket derfra, men jeg hadde ikke sett den boka før. Og jeg har satt og kikket inn og tenkt, å her er det jo så mye fint som jeg kunne tenkt meg å strikke til barnebarna. Så det å bli etter at jul og advent nå, advent og jul nå over, så skal jeg kose meg med den boka der. Og så har jeg da, for å ha noe annet enn advent og julestrikk, og for å ha noe hekling, sånn at hendene av og til kan få hvile litt fra strikking, så har jeg laget meg kurv. Med, egentlig så er det rødt garn som er oppe i denne kurva, men der havner jeg litt på buen. Men så er det i tillegg litt oransje og litt lilla. Og ikke sant, hvis du ser for deg regnbuen, så har du jo oransje på den ene siden av det røde, og så har du lilla fiolett på den andre siden av det røde. Så det er et regnbueprosjekt. Jeg har rett og slett tenkt å hekle bestemorruta, i en eller annen form for bestemorruta. Det er sikkert mange av dere som kjenner til Attic24. Hun er jo på Instagram, og hun har en blogg. Og den bloggen hennes har jeg fulgt i mange år, uten at jeg har laget noen ting av henne. Jeg lurer på om Inghild på Torett og en vrang har heklet noen tepper derfra, og at alle søstrene har kjøpt noen garnpakker fra Attic24, hvis jeg ikke blander sammen med noen andre nå. Men jeg har ikke handlet noe av henne. Jeg bare bruker hennes bilder som inspirasjon. Og hun har et fantastisk fint teppe som jeg kaller regnbueteppe da. Nå husker jeg navnet, jeg har et annet navn på det. Men inspirert av det, så tenkte jeg at det å hekle et regnbueteppe, det må jo bli fantastisk fint. Og da er det røde ruta. Jeg skal begynne med akkurat hvordan jeg plasserer rutene og sånn etter hvert, det vet ikke jeg. Men jeg skal begynne med det røde. Men for at det ikke skal bli alt for kjedelig, så tenker jeg at i det røde så skal jeg legge inn litt oransje, som liksom er den nærmeste fargen på ene siden, og litt fiolett da, som er den nærmeste fargen på andre. Og så etter hvert så skal jeg gå over til å hekle de oransje rutene, og da skal det jo være litt rødt i dem, og litt gult. Og så fortsetter jeg sånn helt til jeg kommer hele runden. Og når jeg da er ferdig, så skal jeg, eller ferdig og ferdig, etter hvert som jeg i hvert fall har lapper i alle 7 regnbuefargene, så skal jeg begynne å legge dem utover og se litt hvordan jeg kunne tenke meg å ha dem. Jeg har bare heklet de vanlige beste, som jeg kaller de vanlige bestemorrutene. Men jeg ser de rutene som hun som har Attic24 har heklet, de er litt annerledes. Så det er mulig at jeg skal prøve meg litt frem. Jeg tror kanskje at Arne og Carlo også har, eller ikke bare kanskje, det vet jeg jo, at de har forskjellige former for bestemorsruta. Så jeg har en bok hvor de har noe hekla ruta i hvert fall i. Så jeg skal se litt der også. Så blir det et sånt ekstra prosjekt nå i adventstida. I dag filmer jeg uten å avbryte. Uten å lage sånne egne episoder. Det er jo litt spesielt. Jeg har et lappetepp å vise frem i dag også. Det blir en liten film om det helt på slutten. Men jeg kan jo vise dere det her også. Det er jo litt stort da, så det blir vanskelig å vise frem. Her. Log cabin. Og så er det applikert på noe lys. Det her teppet er også en slags sånn round robin. Det vil si det er jeg og en slektning av meg borte i Sør-Dakota, South Dakota, Elisabeth, som har laget sammen. Elisabeth er veldig dyktig kvilter.
Skal vi se om det står på det når det ble laget. Nei. Det er jo så dumt. Ikke skrevet på noe her også, men det kunne vel være på sent 90-tallet, eller tidlig 2000 kanskje. Antagelig sent 90-tallet. Sånn at det er litt over 20 år gammelt. Og det er laget på den måten at det er Elisabeth som har sydd to likedanne topper. Altså sydd alt det dere ser her på maskin. Og applikert på lys og de her kristtornene. Og så sendte jeg begge toppene til meg. Og så har jeg håndkviltet begge to. Fulgt, her vises det jo ganske godt. Fulgt sømmene i log cabin og håndkviltet. Og så sendte jeg den ene tilbake til Elisabeth, og så beholdt jeg den andre selv, og gjorde den ferdig. Med et, ups, julestoff bakom. Så det er dagens kvilt, som dere får se en liten film av, helt til slutt her nå. Før jeg avslutter, jeg skal jo avslutte igjen med et av mor sine pianostykker, så har jeg lyst til å fortelle om mor sitt aller første piano. For jeg har nemlig kontrakten på det. Dette er en kontrakt om kjøp på avbetaling av herr Jonas Kårbø. Erkjenner jeg å ha mottatt og kjøpt på avbetaling piano forte nummer 374 av Hagemoser på følgende betingelser. I kjøpesum for instrumentet betales kroner 650 som avdrages på følgende måte. Kroner 300 erlegges kontant, og resten, kroner 350, avdrages i halvårlige terminer fra den 27. i 7. 38, og regner med kroner 100 hver gang. Alle avdrag betales prompte og ukrevet. Den avtalte kjøpesum er avbetalingsprisen. Kontantprisen utgjør kroner 650. Og så står det litt mer om mislighold og litt sånne ting. Og så står det Trondheim den 27. januar 1938 som kjøper B. Kobberø som selger Jonas Kårbø. Og en B. Kobberø, det var min morfar. Og altså da mor sin pappa. Mor er født i 1930, så pianoet ble kjøpt da hun var 8 år. Og så kan mor fortelle at da krigen kom, så ble det jo litt sånn lockdown, sånn som vi opplever nå. Da skulle man jo ha mørke gardiner foran vinduene, og folk holdt seg mye hjem på kveldene og sånn. Og da fant morfar Benjamin, eller hennes pappa Benjamin, ut da, at han hadde lyst til at barna skulle lære seg å spille piano. Han hadde jo allerede kjøpt et piano. Benjamin var en veldig ivrig sanger, en ivrig korsanger. Jeg har forresten veldig mye av kornotene hans. Det kunne vært artig å vise dere en gang. Og han hadde nok behov for noen som kunne akkompagnere seg. I tillegg til å være sanger, så var han også predikant. Så han var mye rundt på møter og sånn, og holdt taler. Og da var det bestandig behov for en pianomusiker som kunne spille til salmene. Så han hadde vel en liten drøm om at kanskje barna kunne bli det da. Mor har tre søsken. Mor er nummer tre i en søskenflokk på fire. Så jeg tror at alle fire begynte å spille piano, i hvert fall de tre eldste i starten da. Men den eneste som fortsatt, det var mor. Hun ble ivrig til å øve, og hun var ikke så veldig gammel før hun var med sin far, sin pappa, morfar Benjamin, ut og spilt. Og så har hun fortsatt, og fortsatt, og fortsatt, og fortsatt. Så i 80 år nå da, så har mor hatt, og hennes omgivelser, hatt enorm glede av pianoet. Nå er det jo et flygel de har. Jeg håper at jeg en gang i løpet av adventstida kan filme litt mer enn bare hendene til mor. Hun er litt beskjeden i forhold til det der skjer. Men at jeg kunne filme fra stua og med flygelet der mor sitter og spiller. Så her er altså kontrakten til det første pianoet som mor begynte å spille på. Jeg tror kanskje at jeg må prøve å få ramme inn det her.
Det I hvert fall en grei måte å få tatt vare på det, da. Veldig artig å ha. Da blir det som sagt litt pianomusikk og litt filming helt på slutten. Og så det her da den siste vanlige episoden I år. Så håper jeg at dere har lyst til å følge meg I adventstida. Jeg gleder meg I hvert fall veldig til å filme og til å dele litt av min verden nå det her spesielle året I adventstida. Ha det bra!